Sist gang du kjøpte et produkt eller en tjeneste som du hadde bruk for, satt du da og ventet på at en telefonselger skulle ringe deg opp og fortelle om alle de fantastiske tingene de kunne tilby, og hvorfor det ville passe perfekt akkurat for deg. Neppe. Jeg vil gjette på at du gikk på nettet og søkte opp informasjonen du trengte. Måten markedsføring har endret seg på de siste årene er drastisk. Du, som de fleste andre, foretrekker å gjøre din egen research om produkter og tjenester. Og dette gjør vi før vi gjennomfører et kjøp, fremfor å bli kontaktet av en selger som skal dytte noen ting på oss. Og det er dette inbound marketing bygger på. Inbound marketing er en markedsføringsstrategi som fokuserer på å tiltrekke kunder ved hjelp av relevant og verdifullt innhold. Og det på en måte som faktisk hjelper å veilede deg, uten at det oppleves som at du får noen ting dyttet på deg. For å forstå inbound marketing best mulig, så må du også forstå konseptet med en kjøpsreise. For når vi kjøper noen ting, uavhengig av hva det er, så går vi gjennom en slags reise. Det handler om fra første gang du har tenkt på det her, til du faktisk har gjennomført kjøpet. Og det er nettopp denne reisen vi hjelper våre kunder med å lose sine potensielle kunder gjennom. Kundereisen den deler vi opp i tre faser. Det er oppmerksomhet, det er vurdering og beslutning. Ved å bruke innhold så sørger vi for at din bedrift er til stede i alle disse fasene av kjøpsreisen. I oppmerksomhetsfasen så hjelper vi dine prospekter med å identifisere årsaken til at de opplever et problem. I vurderingsfasen så sørger vi for at du hjelper dine prospekter med å finne en løsning på dette problemet. Og helt til slutt, og kanskje aller viktigst, så bidrar vi til at dine prospekter forstår at det er ditt selskap eller dine tjenester eller produkter som er den beste løsningen på problemet. Og det er dette som er beslutningsfasen. Inbound marketing handler altså om å hjelpe dine potensielle kunder med å identifisere problemene og utfordringene som de står overfor, for så å vise dem hvorfor dine produkter eller tjenester kan være løsninger. Dette er inbound-måten å gjøre det på, og etter min mening en smartere måte å gjøre det på, men ikke minst så er det dette vi jævlig elsker å hjelpe våre kunder med.